Hvis du kombinerer Ralph Myers, Satyricon, Turboneger, Amulet og Faith No More med Kiss, så får du en gnistrende Black Diamond. This guy called me on the phone last week. He said, so we have this band and we're doing this Kiss cover. And I go, that's nice. He goes, and this guy's playing a guitar and this guy's playing drums. And I go, okay. So, what do you, it's nice that you're telling me that, you know? And I go, do you want me to play on it or something? He goes, would you? And I go, yeah, okay. Yeah. Ha det, Tarje. Takk for sist. Jeg ligger med. Skal vi parkere her, du? Jeg ble vel bare spurt om jeg hadde lyst til å være med på det. Jeg det er vel... kom rykter ut om at jeg er en Kiss-fan, at jeg spiller trommer og smører opp stikkene, så jeg ble spurt. Jeg takket ja, en middelbart. Så vi var øvd litt i går og fikk inn låten, og det funket kjempebra. Ja. Men Black Diamond, det er litt sånn låt... Ja, det, er du noe sånn forhold til han for før? Ja, det er liksom det er på den første Kiss-platen. Og så er noe av det første man hører, liksom, man har rabelig til det. Kanskje den mest sånn progressive låten til Kiss, da. Det er veldig sånn... veldig mye sånn break, og han er kjærlig, liksom ikke den streite, så det var litt kult de valgte den, da. Så, ja, ja. Bryner oss litt. Det er litt vanskelig å spille, altså. Ja, det er sånn, det er mer enn your average Kiss, liksom. Ja. Det er kult. I think it'll be very hard to get a worse drum sound than the original. Yeah, the original sound. You have to work really hard. Yeah, the original sound. He's playing on buckets or something. Det tar jo litt tid etter trommen og sånne ting. Så Segge og Knut på togene kommer bare litt senere. Gir de en halvtime svarsel, så er de her. Når du har andre sine trommer, så blir det... resultatet av øvingen i går, da. Det er alltid et godt tegn på rockøvingen, det er sånn. Fiat. Da tror jeg egentlig at jeg er klar, ja. Jeg skulle egentlig bare spille gitar, men så har jeg vært litt arkitekt i sammensetning av bandet. Når jeg ble spurt av Jan-Erik om jeg hadde lyst til å gjøre dette her, så sa jeg at det kunne jeg godt gjøre, men da ville jeg også være med og plukke ut folkene selv. Så det var jeg som foreslo Knut og Torgny, da. Og så kom Jan-Erik med han Billy og Tarje. Så vi øvde i går. Det er den eneste øvingen vi har på det her, og det virket som det var en jævlig bra sammensetning, fordi det satt veldig fort, da. Gjorde det. Ja. Det er ganske bra tenkt, ass. Det svitte er litt, da. Og der ute. Should we listen to this? Loud! Jeg personlig har vært veldig skeptisk til sånne prosjekter, da. De siste 10 årene så har jeg vært med på ett eller to sånne ting. Det har alltid følt liksom, at jeg har vært litt sånn half-ass-greier, da. Bare sånne gutteromsmorer, liksom. Så jeg har alltid vært veldig skeptisk til det, og så når jeg ble ringt og spurte meg om jeg kunne være med, da, og hørte hvem andre som skulle være med, så trengte jeg ikke noe tid på å tenke på engang. Is that rumble? Rumble here, is that the floor tom or something? Is this carrying through? Yeah. Because if we could bring that down a little bit, I bet it would sound a lot tighter. Vi vil ta 5 minutter før vi tar resten, da. Jeg er litt på å få på stemmelåsen, altså. Ja. Er det bestillingen på de forresten, eller er det bare å... Nei, bare å... Når Billy la den nye bassen på den versjonen. Så gjør du sushi med henne fra deg? Nei, faen, det er herlig, ikke? Sånn da. Åh, shit. Åh, for faen. Jeg er litt usikker om vi skal velge noe av det vi gjorde helt i begynnelsen, og noe av det vi gjorde helt på slutten. Det vi gjorde helt på begynnelsen, det har veldig mye, ja, sprut og energi, da. Ja. Det er liksom litt frisk, da, det første take vi gjorde. Så det er liksom... Det står mellom om vi skal gå for den versjonen som har en slags sånn pop-kvalitet ved seg, eller det som er litt mer i metal-terrenget, da, i mine ører.
Jeg bare får på Grimm-gitaren til Sigurd, så, så jevner vi ut popen. Uansett. Ja, det er ulent med sånne konstellasjoner. Alle kommer inn her og er så ydmyke, da. Vi pleier ikke å jobbe sammen, så alle er sånn, ja, nei, jeg synes det er bra, hva synes du, og sånn, ikke sant? Men når jeg hadde vært liksom mitt eget band, så hadde jeg sagt, sånn blir det, hold kjeft! Kan du teksten utenatt, Torgne, eller må du bruke tekst der? Nei, jeg kan utenatt. Mm. Det er mye kulere, det. Ja. Slipper du å tenke på ordene, kan du bare tenke på fremførelsen. Ja, ja, ja. Det er klart, altså. De to tror jeg var fette. Jeps. Og så er vi på den der lange Black Diamond, den vi har litt fetere, for det går sånn opp på en litt sånn case dog-måte. Er det den siste? Det er rett etter det her. Ja, ok, ja, ok. Så du har feit nå, ass. Ja, men gi meg en sjans til, da. Ja, da. Bildene fra musikkvideoen som du så helt på slutten her er alldeles rykende ferske, og det er bare en håndfull mennesker som jeg har sett i før deg. Den videoen er altså i klippen, og han kommer ut så fort som han blir ferdig. Singelen til Black Diamond har blitt lovt skal også være i butikken i løpet av de neste par ukene.